Jeg kan telle på en hånd hvor mange ganger jeg har vært i Tjernobyl. Syv ganger. Syng med alle sammen, jeg og du og vi to, seilt i en tresko, ut på eventyr. Mange rare folk og dyr, kan man treffe da. Start! Velkommen til helvetes dypeste avgrunn, eller som jeg liker å kalle det, istempelet. Oh. Nei! Why? Why? Ja. Because fuck you, that's why! aktiv, der ja. Getting Harry Potter up in this bitch! Så igjen, spillet her blir mye lettere hvis du bruker magi! Magi lønner seg. Ja. Magi er... Altså, jeg i RPG-spill og alt mulig som aldri satser på magi. Nå er ikke dette det samme, vil jeg... drit i det, så. Det er et spørsmål man kan debattere i lang tid, hvor dette er et RPG-spill. Ja, for det har noen av de samme greiene. Indeed, du har et sverd, du har et skjold og et eventyr og en verden å utforske. Og magi og alt mulig annet. Fire! Jeg som syns magi i de fleste RPG-spill da, ja, er ubrukelig, så jeg bruker det aldri. Jeg er veldig glad i å bruke meg. Jeg begynner jeg bare, med det. Jeg bare liker å ha et party som bare kan slå hardt, jeg, og that's it. Altså, jeg er vanlig til å spille jeg Skyrim med... Wow! Sånn, I know, right? Jesus! Med mest close combat og sånne ting. Ja, ja. Oh, men nå driver jeg og spiller gjennom hele spillet med en sånn magic user som bare fokuserer masse på magi. Og det er på mange måter jævlig effektivt. Men det er sikkert det. Det er bare, du må, det er effektivt på en helt annen måte. Nå slår du deg. Nå, nesten. Jesus, det er bra han ikke har hockeysveis. Og jeg hater ice physics. Nei, det gikk nesten bra. Den kan ikke bare være her for at man ikke skal trykke på den. Nei. Eller går det ikke, kanskje, allikevel? Men det skal da. Og Lars vet noe jeg ikke vet, og det er jo... Det er jo det jeg er spent på å finne ut, da. Og det er du der hjemme, også! Eller hvor enn du er akkurat nå. Ja, så du trenger ikke være hjemme, altså, du er bare ikke her. Jeg skal prøve en ting til, så jeg går videre. Det døren som er, kan jeg så lite av, fordi jeg bare prøver å glemme det hver gang jeg har spilt spillet, fordi det er så forferdelig. Nei, jeg skjønner ikke hva du driver med, så det... Jeg prøvde å skyve på blokka, ikke sant? Men det er ikke alltid spillet registrerer det. Når du driver og sklir rundt. Riktig. Men da brukte jeg bare opp masse magi for ingenting. Der var det igjen! Åh! Tidligere der, ja. Men... Wow! Se på den da! Og immun mot... Åh, helvete! Fuck this shit! Tits fuck ass! Ok... Jeg skulle gjerne hatt den kista der etter hvert. Og jeg er så glad for at jeg tok med ekstra magi. Dette er et veldig forvirrende sted. Jeg har ikke den store nakkeren. Nei, det har jeg ikke. Hvor ble det av tullepulver mitt der? Au. Ok. Sterke mannen! Ja. Åh, ja. Min bestemor er et tre. Har du blitt indianer også nå? Pokka hånd, ass. Pokka nøtt til. Plukka hånd, ass. Nei. Åh, shit. For et dritt sted. Ja, Nei, du slår deg, ikke... Kom an. Oi. Jeg må innrømme at dette var et forferdelig syn. Yep, this is as bad as it gets. Eller i hvert fall frem til siste dungeon. Ok. Så hvis det finnes noe bedre enn det her, så begynner jeg å lure, altså. Whatever you say, Mikke. Det var en veldig dårlig langbeinimitasjon, jeg beklager. Ja. Og jok. Ok, er det ikke noe med et rom her? Men det, hva skjer hvis jeg bruker magi på deres mosterginger? Ok, har jeg nok til å fyre et skudd?
Nei. Da har du ikke, da må du bare slå den da. Faen. Fagernes. Åh, som alle sa når, vi, når det ikke var lov å banne, vet du. Ja, hvor min telefon ringer. Gjør den det, ja. Hvor faen? Midt i opptak og greia. Midt i opptak. Men du, heisa, du, vi sitter og filmer akkurat nå. Det gjør vi. Det går helt fint, ha det bra. Det ble jo en liten cameo. Ja, det ble jo det. Ja, ok, here we go. Profesjonelt i fingerspissen da. Ja, ja, herregud. Do not use all your magic power if you do not possess the medicine of magic. Men bortsett fra det så er det den beste samtalen jeg har hørt i dag. Så takk for det liksom. Vi har sittet og snakket sammen i et par timer nå. Men det var den beste samtalen. Ja. Hei, vi filmer nå. Ha det. Det, den var fin altså. Passer lang i hvert fall. Ja. Kommer jo fra en som hater telefonsamtaler. Så ja, ja, ja. Jeg mener, hva er poenget med alle disse samtalene hele tiden? Samtaler, det har ikke noe imot. Men via telefon, der ja, ja, har jeg noe imot. Skal du ned i hullet? Skal du ned i hullet? Nei. Nei, ok. Men jeez, altså, dette dungeonet her. Dette er, nå kommer det å se Lars lite, det er bare å bli vant til isen, altså. Nå er det bare å få seg dagjobb. Dagjobb, ja. Det er vel det Esel sier på slutten av Shrek 2. Ok. Når alle ungene kommer. Dagjobb, faktisk. Oi, nei! Ok, det var kjedelige greier. Ja. Akkurat som en dagjobb! Som også er kjedelige greier. Shit! Oh my god, oh my god. Jesus! Jesus Christ, man! What in the fuck? Bump. Au. Bra den kista stod der da, så du fikk hukka den. Det var det. Hukka den, skjønte hun. Oh. Sånn. Nei. Ah, faen. Oh, man. Hukketi hukk. Kom igjen. Boom, og så. Nei vel. Det der er dårlig gjort, det. Jævlig dårlig gjort. Eneste jeg trodde nå var at du sto, hadde plassert en feil. Ja. Bomba altså, for de som ikke skjønte det. Yeah. If you know what the fuck I mean. I never do. I just pretend. Skulle du ned der? Jeg hadde ikke så mye valg. Nei, jeg fikk en nøkkel som jeg brukte opp med en gang. Men dette rommet sugde ballestein som i havet. Som havet, faktisk. Opp. Ok, jeg er veldig usikker på hva the fuck jeg skal gjøre for noe. Opp. Au. Fæle greier. Fæle fuckings greier. Ja, hva er det der for noe? Au. Det var en distraksjon. Ok. Her slinger de masse dritt på deg for å prøve å lure deg, altså. Jeg liker det. I like it. Du gjør vel det, du. Du gjør vel det. Ondskapsfullt. Oi. Det er det, altså. Styggen. På ryggen. Det er mer pumba på bomba, egentlig. Pumba på bomba, faktisk. Whack-a-mole. Aje, bump. Og så springer vi deg. Og så springer vi deg. Everybody gets a bomb! 4 stykker? Nice. Og så dra... Hæ? Why? Why, game boy? I don't know! Dra i tunga på han, liksom. You got the map. Finally. Det er som om han ene kiss-fyren står der, vet du. Ja.
Se på det her da. 8 etasjer. Why? Jesus. Og det går nedover også, vet du. Ikke oppover. We're going down. Jeg liker ikke kjellere. Ja. Husker ikke hva det medlem i Kiss het, men... Gene Simmons. Ja. Han med tunga. Ja. Tunga! Lick, lick, lick my balls. Sånn. Boom, boom. Nå har vi den store nøkkelen. Da kan vi komme til skattelisten. Nå har vi alt vi trenger. Så vi er jo teknisk sett nesten bankers. Ja, det er vi, vet du. Det er bare å komme oss til kista. Og det er jo det der ene rommet, vet du. Mm. Sånn, og så hvis jeg klarer å time det riktig, så får vi på mer liv. Det gjorde vi... Nei, ja, ok, ja, ok, mer magi. Yes! Så er spørsmålet mitt, blir det noen framgang? Ja! Flott! Vi har fått tak i skattekart og sånne ting. Har vi vært her før? Ja, dette er helt i toppen. Vi er her igjen. Tilbake her. Faen, hva jeg likte meg ikke her. Fordi Werner er en voksen mann. På 15 år. 15 år har jeg vært fullt voksen. Werner levde et brutalt liv på gata i Oslo. Hans onkel er død. Men bortsett fra det, så går det ganske dårlig. Bortsett fra det, så går det ganske dårlig. Var det meningen du skulle si det? Ja! Åja. Nei! Ja, men faen da! For et møkkarom! Ja, det er mange av dem her. Åh, shit! Jeg liker ikke rommet her. Spesielt det rommet her. Ja, går det med de og snur og... Fuck det rommet her. Ja, alt snur seg og stikker deg og skader deg og hva i helvete det er som skjer i verden. Yes, fuck this place in particular. Fuck alt som heter is i spill. Nok en gang sier jeg det. Jeg er ikke så glad i det i virkeligheten heller, noe sånt skal jeg si. Nei, men da, jeg har kjøpt meg brodder, så jeg trenger ikke å tenke på det i vinter. Jeg kommer til å glemme å ta det, ja, så jeg kommer til å gå sin hele gulvet hjemme. Bare, faen! Jeg digger hull i linoleumen etterpå. Ja, rart jeg ikke ødela gulvet på skolen i fjor, for jeg glemte jo å ta det av der inne. Så når alle hørte meg i gangene, så bare klikk, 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 klikk. Det er sånn, ah, her kommer Stian! Folk visste hvor jeg var, for å si det sånn. Å, så bra. Ja, ja. Her kommer gutten med sånne brodder. Når du bor i Lillehammer, så må du ha sånt. Det er jo ikke noen flate her i det hele tatt. Det er bare bakker. Det er veldig, veldig sant. Jævla bakkeby. Nå vet du, nå har vi snart skatten i kista. Og overfor huset her vi sitter nå, så er det jo en skikkelig bratt oppoverbakke. Japp. Yep. Og det er så morsomt hvordan den holdningen min til den bakken forandrer seg etter årstida. Mhm. For den pleier å være veldig isete på vinteren. Yes! Og jeg har ikke verdens beste kondis heller, så på sommeren så er det uff, må jeg gå opp den bakken, og gjør jo alt for å unngå å gå den opp og gå rundt og sånn. Yeah! Ja. Og ja, fordi man vil jo ikke bli sliten når man ikke vil bli sliten. Men så kommer vinteren, og da er det dritglatt i akkurat den bakken. Ja. Og da forandrer det seg til uff, må vi gå ned den bakken? Fordi der har jeg ligget og sprellet flere ganger, altså. Det er som å se en gammel mann som har falt og ikke kommer seg opp igjen. Så de som har sett på det her på avstand og bare ledd av det, de har fått god underholdning, tror jeg. Ja, har det skjedd deg? Ja, det har det. Folk har satt en ledd, hva? Nei, men hvis det skulle ha skjedd. Ok, men du har faktisk trynet? Jeg har falt der oppe, ja. Oh. Og mens jeg prøvde å komme opp igjen, så falt jeg på nytt. Det må ha sett veldig graciøst ut. Ja, og det funket ikke heller. Å nei. Så det er sånn der... frustrerende opplegg.
Stakkars deg. Ja. Direkte traumatiserende. Det er nok til å huske det veldig godt. Til å... Da på vinteren, unngå å gå ned denne bakken. Veldig forståelig. Som om på sommeren, hvor du vil unngå å gå opp denne bakken. Okay. Vi må komme hit med de blå nede. How do we do that? Du må finne en sånn knapp, da. For så vidt, veldig riktig. Ja. For det her pleier jeg på å stå på veldig lenge. Dette er liksom del 2 av utfordringen her. Ok, hvor var... Boia! Er ikke der oppe? Fucking shadow man. Nei. Der var han. Ja. Opp, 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 instant death for å falle ned i hull. Altså, det burde jo vært det sånne realismens navn. Men hardcore mode. Jeg tror ikke vi har legit dødd den eneste gang, da. Jo. Har vi? Vi har jo fått... Vi har fått... helsestreken på null. Ja, men vi hadde ferie, ikke sant? Og da er det ikke game over. Ja, sånn, ja. Ja, men det er riktig. Det har vi ikke da. Bra jobba, Lars! Thank you. Ok, hva er galt med de nebbdyr-tinga? Jeg vet ikke. Det er noe galt med de. Sikkert vært i Chernobyl for mange ganger. Ja. Og ja, nå kan vi komme oss tilbake igjen der. Ja, ryktet sier at det går ganske bra der borte, faktisk. Ja! Det viser seg at dyr og sånn har det kjempebra der, for den eneste tingen i verden som er farligere enn masse atomstråling, finnes ikke i Chernobyl. Nei, nettopp. Altså folk! Ja. Med andre ord, det er tryggere å være i nærheten av atomavfall enn å være i nærheten av mennesker. Og det i seg selv synes jeg er relativt tragikomisk. Ja, egentlig. Men ok, vi må sikkert være litt sånn sneaky-deaky her for å komme oss ned dit. Men det var vel verre på slutten av 80-tallet, hvor det var vel snakk om at det ble født hest med tre hoder og sånne ting. Ja. Da har det roet seg litt der borte. Ja, det har det vel. Det er jo en vitt gammel vits, det. Jeg kan telle på en hånd hvor mange ganger jeg har vært i Chernobyl. Syv ganger. Men når du googler den byen som Chernobyl ligger i, så ser det jævla creepy ut. Ja. Og det er litt sånn, ai, shit. Naturen har tatt over hele greia, for det er jo en by hvor bare... Alt har vokst opp igjen. Ja. For det er jo ingen der. Det er en forlatt by, rett og slett. Nature takes over. Yes. Nei. Og nå har det vel gått 30 år siden det også. Så nå ser du jo hvordan det ser ut på et område hvor det ikke har vært folk, bodd folk. Yes, altså naturen tar tilbake verden jævlig fort. Jeg tror ikke menneskeheten skal være utdødd så fryktelig lenge før alle sporene er borte. Nei. Her igjen. Dette er dungeonet sitt, vet du. Eneste resten av oss som vil være igjen er jo bygninger og alt mulig som sikkert blir stående. Uten vedlikehold så varer ikke det lenge, altså. Spesielt ikke moderne bygninger. Nei. Unnskyld meg. Ja, men så gå inn døra da! Takk. Ikke skrik sånn. Nei, jeg skal prøve å la være. Tenk på hva du gjør med stakkars mikrofonen. Det er et veldig godt poeng. Fy faen. Sitter sikkert en eller annen stakker som hører på med headset eller noe. Okay. Ja. Men jeg kommer ikke forbi her med de oransje oppe. Det betyr at det må være en sånn ting lenger ned som man må aktivere. Eller... Er det mulig å... Eller er det det? Finne en annen vei ned. Det er jo en knapp der, da. Ja, sånn. Nå er de nederste etasjen i riktig posisjon. Er det den eneste knappen i dungeon også?
Det jeg lurer på. Jeg kommer ikke videre den veien der, nei. Det suger. Yeah. Men da må vi gjøre sånn. Ja, for da er det en annen grunn. Må vi det? Eller må vi det? Nei, det hjelper ikke. Jeg tror ikke du rekker å komme gjennom før bomben sprenger. Nope, og det er ikke noe vi kan grapple opp her, så dette er ikke riktig løsning. Nei. At jeg aldri husker fra gang til gang hvordan man løser det her, det er skikkelig gøy. Ja, det er som den lille traumatiske greia med Spyro 2. Hold kjeften din. Akkurat her hvor vi startet denne episoden. Vi er tilbake der vi startet. Kjempemorsomt. Vi er jo ikke tilbake der vi startet, vi er på samme sted. Men vi har jo fått... Potato, som du sier. Vi har fått nye klær, vi har fått tak i masse gear. Vi er nesten i mål. Ja, det ser ikke sånn ut. Nei, men det er fordi du ser på det feil, ikke sant? Nei, vi har fått tak i kista, vi har fått tak i karter, vi har fått tak i kompasset. Det eneste vi mangler er den tingen på slutten. Nå må det være positivt, Stian! Skal du... Ja, positivt til alt unntatt HIV-testen. I neste episode så skal jeg være positiv. Valgast den å være på... Ikke HIV-testen, altså. Håper jeg. Det er ikke smittsomt det, sånn egentlig. Nei? Jo, nei. Hæ? Nei. Ha det bra. Hva sa jeg, faen? I don't even know what this is. Ok, greit. Show me your genitals. Your genitals. Som Captain Falcon sier. Show me your boobs. Show me your boobs. Donkey punch!